Ok, et nytt lite tuffeluff-kurs. Repetisjonsoppgave om potenser for 9. klasse. Jeg har lagd noen oppgaver som... Ja, det så sånn ut det vi startet med. Sett navn på de ulike delene av det du ser under. Oppgaven der borte, så kan vi løse den. Oppgave 1. Vi skriver den her potensen, 3/4. Hele greia blir jo kalt for en potens. Og så blir jo da det lille tallet her oppe kalt for eksponent. Og det store tallet her nede blir kalt for grunntall. Så det er da navnet på de ulike delene av en potens. Det er sånn at når man skriver potensene, så kalles denne formen her for potensform. Så det betyr at 3 ganger 3 ganger 3 ganger 3 3 ganger med seg selv, 4 ganger. Denne formen kalles for produktform. Og svaret vi får, det blir jo 3 ganger 3, det blir jo 9, sant? Her blir også 3 ganger 3, 9, så vi har egentlig 9 ganger 9 her. Og svaret blir jo da 81. Det tallet vi får som svar, det kaller vi for verdien. Og så står det da, hvilken del av dette uttrykket inneholder faktorer? Faktorer, det er tall som ganges med hverandre. Så det her er det vi også kaller for faktorer. Så på oppgave 3 da. Hvordan uttaler vi disse potensene? Ja, jeg kan jo både si det og skrive det. Den første uttales 5/3. Noen gang 5/3. På B 1,3. Og så står det i 8. På C. Det er jo 25. I 18. Til slutt D. Der er det X i 9. Ok, det var de første 3 oppgavene. Da fortsetter vi på neste side her. Og da er vi på oppgave 4. Skriv disse potensene. A, 6/7. Det er jo sånn. B, 18/3. Og C, Y/5. En ganske grei oppgave. 5. Hva er et kvadrattall og hva er kvadrattall og kubikktall? Kvadrattall, det er jo at et tall er ganger med seg selv.
seg selv to ganger. For eksempel 5 ganger 5 er lik 25. Og det vi ofte gjør, det er at vi sier at det er det her som er kvadrattallet, altså svaret her. Men også produktformen, eller også 5 i andre, er jo uttrykk for den samme, det samme tallet. Så vi kan kalle alle tre for kvadrattall. Så hvis det er kubikktall da, så ganger man samme tall med seg selv 3 ganger. Sett bare et par prikker her, så du skjønner at du ganger samme tall med seg selv 3 ganger. For eksempel 2 ganger 2 ganger 2, og det er jo det samme som 2 i tredje. 2 ganger 2 blir 4, ganger 2 blir 8. Som regel kaller vi det derfor kubikktallet, selv om alle de andre formene også er uttrykk for et kubikktall. Så på oppgave 6, hvordan er reglene for å gange og dele potenser? Ja. Vi har jo bare reglene når grunntallene er lik. Så hvis grunntallene er lik, så det er sånn at ved ganging så har vi for eksempel 5 i tredje gange 5 i fjerde, så blir det 5 i, da tar du 3 pluss 4 som er lik 5 i sjuende. Og vi kan se på hvorfor det er sånn. Det er fordi 5 i tredje, det er jo 5 ganger med seg selv 3 ganger. 5 ganger 5 ganger 5. Det er 5 i tredje. Og 5 i fjerde er jo 5 ganger med seg selv 4 ganger. Sånn. Etter hverandre sånn, så ser du at du egentlig har ganget dem med seg selv 3 pluss 4 ganger, altså 7 ganger. Det er derfor vi får 5 i 7. Så regelen er at vi legger sammen eksponentene. Når vi ganger potenser med samme grunntall. Så er det da reglene når man deler. Også da må det være samme grunntall. Samme grunntall. Eksempel her, 6 i fjerde delt på 6 i andre. Og da sier regelen at det bare tar minus på eksponentene. Og da får vi 6 i andre. Og det får vi fordi hvis vi skriver det her, 6 i fjerde delt på 6 i andre, på brøkform, 6 ganger 6 ganger 6 ganger 6 delt på 6 ganger 6, så kan vi begynne å stryke her. 6 delt på 6 blir 1, og 6 delt på 6 blir også 1. 1 ganger 1 ganger 6 ganger 6, og da står vi igjen bare med 6 ganger 6. Og det er det samme som 6 i andre.
Så når grunntallene ikke er like, har vi ingen regel. Det her med deling her oppe, det er at du tar minus på eksponentene. Det er det som er regelen for deling. Når grunntallene er like. Så kan vi gå over på de oppgavene som er på oppgave nummer 7 her. På A. Finn verdien til disse potensene, 5 i tredje. Det er A igjen. 5 ganger 5 ganger 5. Kanskje må du bruke kalkulator, men svaret blir i hvert fall 125. På 2. 3 i femte. 3 ganger 3 ganger 3 ganger 3 ganger 3. Vi fikk jo 81 her, så vi får 81 ganger 3, som er 243. 3. 2 i sjette. 2 ganger 2 ganger 2 ganger 2 ganger 2 ganger 2. Og så er det sånn at 2 ganger 2 ganger 2, det blir 8. Det blir også 2 ganger 2 ganger 2. Så her står det egentlig 8 ganger 8, og det er lik 64. 4 da. 1,2 i tredje. Her kan det være fornuftig å bruke en kalkulator. Ingen vits å holde på å gange det der for han. Kanskje vil du få noe sånt på en prøve, men det er egentlig ganske usannsynlig. Så vi tar 1,2 ganger 1,2 ganger 1,2, og da får vi 1,728. Som svar her. Det var det A. På B så skal vi skrive svarene på potensform. Og da bruker vi bare reglene for ganging og deling der på den B-oppgaven. Så 2 i femte ganger 2 i tredje. Da plusser vi bare sammen eksponentene. 5 pluss 3 blir like 8, så vi får 2 i åttende. Det var eneren. 2. Her står det 64 ganger 63, nei 68. 64 ganger 68, plusser sammen igjen, så får vi 612. 3. 3 i 15, delt på 3 i 8. Her er det minus på eksponentene, så vi får 3 opphøyd i 15 minus 8 blir 7. 4. 4. Der står det 5 i 7, delt på 5 i 6. Minus på eksponentene, så får vi 5 i første, men 5 i første er jo akkurat det samme som 5. Et tall i første, det er jo egentlig bare tallet selv. Så har vi noen bokstavpotenser her til slutt. Z i sjette ganger Z i tredje
har ingenting å si etter bokstaver. Plusser bare sammen eksponentene, og så får vi sett i niende. Og 6. R i åttende delt på R i fjerde. Ta minus på eksponentene. 8 minus 4 er 4. R i fjerde. Så det var det. Så på C der, når vi kommer til oppgave C, så ser du at de regnestykkene der, mange av dem, det er eksempler på regnestykker med potenser der vi ikke kan bruke regler, så vi må regne ut hvert tall for seg. Og det skal vi gjøre på neste side. Pass på at det ikke blir dobbelt sider. Ok, det første på C da. Regn ut 2 i tredje pluss 5 i andre. C1. 2 i tredje pluss 5 i andre. 2 i tredje er 8. 5 i andre er jo 5 ganger 5 som er 25. 8 pluss 25 blir da 33. 2. Der står det 4 i tredje minus 3 i tredje. Husk på at det går ikke an. Det finnes ikke noen regler her, sant? Så vi må regne ut hva 4 i tredje. Vi regnet det ut tidligere. 4 ganger 4 er 16. Ganger 4 blir 68. Du kan ta det på kalkulatoren hvis du vil, men jeg er ganske sikker på at det stemmer. 3 i andre er jo 9, så vi får 64 minus 9. Det blir jo da 55. 3. Der står det. Det er 6 i tredje. Nei, vent nå. Jo da, 6 i tredje pluss 2 i femte minus 3 i fem. 5 i tredje. 6 i tredje. Pluss 2 i andre. Minus 5 i tredje. 6 i tredje er jo 6 ganger 6 blir 36. Ganger 6 blir 216. Du kan ta det på kalkulatoren. 2 i andre er det samme som 2 ganger 2, det blir 4. Jeg regner ut potensene før vi tar pluss og minus. Sant? Og 5 i tredje, det er jo 125. ...216 pluss 4 er 220. Minus 125 blir 95. Du kan ta det på kalkulatoren hvis du er usikker på om det her stemmer. Så er vi over på 4. ...7 i tredje ganger 3 i andre. Selv om det er ganging her, så er det jo ganging av potenser med forskjellige grunntall, og da finnes det ingen regler, så vi må regne ut hva 7 i tredje blir. 7 ganger 7 blir 43. Ganger 7 blir, så vidt jeg vet, 340. 7 ganger 7 blir 49. Ganger 7 blir, så vidt jeg vet, 343. Vi kan sjekke det. Ganger 7 ganger 7 er lik 343. Og 3 i andre, det er jo det samme som 9. Så vi får 343 ganger 9. Det er fullt mulig å gjøre det for han. Du skal kunne gange to sånne tall med hverandre for han. Men jeg orker ikke å gjøre det akkurat her, så jeg trykker bare på ganger 9 her. Og da får vi ut lik 3087.
det var den. Så har vi 1,6 i andre ganger 2,3 i andre på femmeren der. Så når du får sånne komma-potenser, så er det jo en stor fordel av kalkulator. Gange 1,6 er lik. Og så skriver jeg da opp de to tallene for 2,56 gange, altså 2,3 i andre, det blir 5,29. Når vi ganger de to tallene, tar det her og ganger det med 2,56. Det var jo 13,5424. Ikke sikkert at du trenger å bruke alle decimalene, men jeg tar den jo bare med her, så vi slipper jo alt på runde av femmeren. Og så er det sekseren. 4 i andre delt på 2 i 17, nei, 4 i fjerde. 4 i fjerde delt på 2 i sjette. Her kan det hende at potensregning hjelper oss litt, fordi 4 er jo 2 ganger 2. Altså hvis man hadde skrevet det opp, så kanskje man hadde kunnet bare regne det ut på en enklere måte for han, uten noe kalkulator eller noe sånt. Så det blir jo 4 ganger 4 ganger 4 ganger 4, og hver av de 4 er jo 2 ganger 2, sant? Så vi får jo 2 i 8 her egentlig. Det går an å gjøre det der om til 2 i 8 delt på 2 i 6, og da kan vi bruke regelen. Da tar vi bare minus på eksponentene, og så får vi 2 i andre, som er det samme som 4. Og her hadde vi også en syver. VII. Og der står det 6 i andre delt på 3 i tredje ganger 3 i første. Vi kan jo bruke regler her, men du ser at den der skal det deles på, og den skal det ganges med, så kanskje ikke noen stor fordel. 36, så har vi regnet ut gjentatte gang at 3 i tredje er 27, og 3 i første er jo bare 3. Der får vi 36 delt på 27 ganger 3 er lik. Vi får 3,999. Jeg vil sjekke den der. Den virker litt rar på meg. 36 delt på 27 ganger 3. Det ser ut som vi kan runde det av til 4. Får vi 3, også en masse 9-tall. Vi skriver bare lik 4 på den. Sånn. Det var nå alle regneoppgavene da, på oppgave 7. Så på oppgave 8, forklar hvorfor en potens i nullte alltid er lik 1. Så det kan vi skrive her. Potens i nullte alltid lik, ja, for eksempel 5 i nullte. Hvordan kan vi komme frem til det? Jo, det er ved å vise at delestykket der du har
like stor eksponent på begge, det ender opp med 1. Sant? Så for eksempel 5 i tredje delt på 5 i tredje, det er jo like 5 ganger 5 ganger 5 delt på 5 ganger 5 ganger 5. Hvis vi stryker her, så får vi 1 ganger 5 delt på 5 blir 1 ganger 5 delt på 5 blir 1. Det blir like 1 til svar. Jeg har ikke noe å si hva slags tall, grunntall du bruker, og heller ikke hva slags eksponenter du bruker. Så hvis jeg setter 6 i andre delt på 6 i andre, så vil jeg jo fortsatt få 6 ganger 6 delt på 6 ganger 6. 6 delt på 6 blir 1 ganger 6 delt på 6 blir 1. Så. Men hvis vi hadde i stedet, sant, brukt vanlige regneregler på de der to, så kan vi jo si at 5 i tredje delt på 5 i tredje, det er jo lik 5. Og da ender vi opp med 5 i nullte. Så 5 i nullte, det er lik det her svaret der. Og sammen med 6 i andre delt på 6 i andre, 6 opphøyd i 2 minus 2, 6 opphøyd i 0, og det blir jo like det der. Så derfor er en potens i 0 alltid like 1. Det har jo, du kan til og med bruke bokstavpotenser. Så x i andre, delt på x i andre. Her bruker vi regelen, så får vi x opphøyd i 2 minus 2, som er x i 0. Og det blir lik 1 fordi x ganger x delt på x ganger x, x delt på x blir 1 ganger x delt på x blir 1, og 1 ganger 1 blir 1. Så en potens i nullte, den er alltid lik 1. Og det var de oppgavene med potensregning første del til det repetisjonskurset. Takk for oppmerksomheten.